Hvis hun bare hadde ventet på Storebjørn, hvorfor i all verden måtte hun gå ut alene? Nå må du prøve å ikke bekymre deg for mye, vennen. Storebjørn finner hun nok. Mm. Det er jeg sikker på. Jeg skal lage en god kopp varm snøbærte til deg. Takk skal du ha. Åh, Thea. Det finnes et gammelt ordtak når du mister det du har. Da først er det du forstår hjertet virkelig var. Nei, du ser nok ikke fjellet før det skues bortenfra. Når du vandrer i en ørken virker regnet plutselig bra. Og det finnes kanskje noen som du veldig ofte ser, så du glemmer at de er der til de ikke. Isblomst utenfor, regnet jeg med at du var her inne. Så du mener at jeg kom hit for å redde Isblom, og så ble jeg reddet av henne i stedet? Ja, sånn ble det, jammen. Men du har vært veldig heldig. Dette kunne endt opp mye, mye verre. Du må aldri gå av gårde sånn helt alene. Jeg vet det, unnskyld. Men jeg var så bekymret for Isblomst. Jeg måtte gå og lete etter henne. Hvis du hadde vært litt mer tålmodig, så kunne jeg hjulpet deg, og da hadde du ikke gått deg vill. Det er i orden, Thea. Vi får komme oss tilbake. Alle er veldig redde. Ja, vi får gå igjen.